Her tre tips på hvordan du kan gå på do. Ene tipset er finn et sted i skogen hvor du er helt alene. Ikke gå på do i motvind, det blir ille. Tips nummer tre, ikke hold deg. Da kan du få litt løsere bæsj. Og det er ikke bra, det blir mer tørkejobb.